Det er en tur til Hellesøya i dag, igjen. Tanken er da altså å få rydda Hellesøya i dag. Begynne på den hjemlige øya. Og mens man går her og leter etter søppel, så finner man skatter også. Ikke så ofte man finner de, og ikke hele i hvert fall. For noen år siden, når vi startet med søppelryddingen her ute på Hellesøya, så fant vi den plassen her. Her var det ekstremt med søppel. Her kan vi fortsatt se faktisk at plasten stikker opp av bakken. Gammel bærepose. Så er det lille området her som kanskje er 5 kvadratmeter. Så fjerner vi nesten 150 kilo med søppel. Og fortsatt så finner man søppel her. Litt grann. Det lille området her. Og inn i glova her borte, så var det 150 kilo. Det er mye søppel, altså. Jeg ser noen småbiter som kommer opp. Her gravde vi ned i bakken for å få fjernet vekk det som lå her. Og fortsatt så virker det som bakken prøver å dytte det opp og ut. Så da får vi jo bare ta imot det. Der du kan fjerne dyreraser fra jorda, og det vil ha katastrofale følger. Men så kan du fjerne menneske. Og det vil ikke ha noe innvirkning, annet enn positivt, på naturen. Her har en et typisk problem som vi møter igjen ute på øyene, og da er plastposer, eller plast generelt. Her er det, går det opp i 1000 biter. Det er håpløst å få rensa det opp. Nå er det litt for hardt i bakken her til at jeg kan begynne å jobbe med det. Så den skal jeg ta senere. Men denne plasten altså, det er noe svineri å få vekk når den blir liggende lenge. Det er utrolig altså, noe sånne naturkreftene får banka, det ser jeg. Flasken inn mellom fjellene, altså. Ja da, skal ut! Sikkert vårtegn når de første gjessene er på vei. Hvem av brillene vil du valgt? Disse grenebrillene som har ligget opp ute i sjøen nå. Det er mer shiny solbriller. Ja, da har jeg gått over Hellesøya nå. Det ble en god søppelsekk. Det er vel som forventet på de første ryddeturene på våren. At det da blir en del mer søppel da. Den ser gjerne da til de første aksjonene på året, det er da mer søppel på enn utover selvfølgelig, for da har det jo skylt i land en del gjennom vinteren. Men nå ser øya bra ut her ute. Da er Hellesøya vårklar. Og til dere som ikke har båten ute på, så har dere bare gått glipp av en helt enorm fin dag. Det sola skinner og det er varmt å gå med flisjakke, så jeg må egentlig åpne den opp. Litt frisk vind, men når du kommer i le, så er det t-skjorte før, altså. Så det er deilig.
Hellesøya er jo en av mine favorittsteder. Den er fantastisk vakker. Så da håper jeg at når du kommer ut her, så hjelper du til å rydde det lille du ser som kom inn. Og så klarer vi sammen å holde oss strøkent her, som vi gjør på de andre stedene vi besøker også.